Forbrenning. Det er vanlig å dele brannskader opp etter alvorlighetsgrad og omfang. Ja, den er ferdig nå. Vær oppmerksom på at personen også kan ha vært utsatt for skader i luftveiene hvis vedkommende har pustet inn røyk. Førstehjelpstiltak ved forbrenning. Ring 113 ved større og alvorlig forbrenning. Her vil du få veiledning og hjelp. Førstegradsforbrenning kan man i de fleste tilfeller behandle selv. Avkjøl det brente området med vann øyeblikkelig. Vannet skal holde 20 grader. Hos barn skal man kun bruke lunkent vann. Ikke stikk hull på blemmer. Fjern smykker og lignende som sitter i nærheten av skaden. Klær på skadd område fjernes når det er avkjølt. Ikke fjern klær som sitter fast i huden. Det skadde området holdes høyt. Ved behov for legehjelp dekkes det skadde området før transport med tynn plastfolie eller noe annet som ikke fester seg. Ikke bruk salve, olje eller lignende.